Musikkvideo må man ha når man er rockestjerner, og hat er intet unntak. Videoen kommer i forbindelse med Hats nye album, og de nye låtene fikk fansen høre i et stappfullt lokale på Studentsamfunnet i Steinkjær. Og bandet var klar i sin beskrivelse av musikken sin. Glad punk med litt snev av ballada. Pop, altså A4 er det bandet, A1, A6. Ja. Men hvor lenge siden er at det var 100 meter kø utenfor Samfunnshuset? Nei, det lenge siden det har vært så stort oppmøte på studenten, og med en fanskare på over 400 har hatt en lysende musikkarriere foran seg. Det tror jeg skal gå bra. Vi har aldri oppnått alle våre mål, sånn at ikke noe problem med det. Altså karrieren er boks, for å si det sånn. Så da var pratet om at lørdagens konsert også var en avskedskonsert bare tull. Jo, det blir musikk. Ja, framover, ja. Nei. Svarte jeg på det? Sa jeg ja på det? Nei. Da har jeg svaret nei på det. Nei. Men musikkvideo, det blir det. Ja, jeg tror det. Jeg tror det blir musikkvideo. Men at det blir noe bra? Ja, det blir det. Husk det! Hør sett hvordan det skjedde til gangen! Ja, det er sånn få som var det. Ja, men det må få litt.